Vi er direkte inne fra avgjørende omgang i Boccia-turneringen. Og akkurat nå så leder Argo Securities, også kalt småjentene, 6-0 i andre omgang. Og de ligger inne med den beste stenen. Akkurat nå så ligger de altså an til å vinne to runder med 7, men der kommer Jarle med en viktig sten. En veldig viktig sten kommer der. Jarle ligger inne, det kan gjøre at gutta som da går under navnet Green Space, kanskje slipper å gå på to tap uten, det er nære, uten å da få shut out. Ser sånn ut akkurat nå. Siste avgjørende stenen kommer nå fra Patrick. Den er viktig for shutouten. Og gutta kommer på leaderboard.